Det var natten før julaften. Som prest så har man jo mange jern i ilden i den tiden, så jeg var i dyp søvn da telefonen plutselig ringte midt på natten. Og hadde det ikke vært for at jeg kjente igjen stemmen i den andre enden som en av mine kolleger, så ville jeg fort ha tenkt at det var noen som var ute på en dårlig spøk. Særlig når ordene lød, kirken brenner. Klokken 3.05 i natt. Åsane kirke i Bergen er i full brann. Flammene står ut av vinduer og tak. Trekirken fra 1795 er ikke til å redde. Brannteknisk avdeling arbeider i dag ut fra en teori om at Åsane kirke er påsatt. Det er ikke lett å si hvorfor noen tok fatt med dette å brenne kirka. Det er klart at når først en har kommet på ideen, så vil andre ta det opp og si at jeg kan også. Men å brenne kirker har ikke vært noe tradisjonelt virkemiddel for kirkekritiske personer i Norge. Derimot kjenner vi det fra kirkekritiske regimer i øst i Europa og i Asia, at man har gripet til dette virkemiddelet, men da står gjerne hele samfunnsledelsen bak og støtter det eller setter det i gang. Hadde det skjedd nå, så hadde det sikkert vært Al-Qaida som fikk skylda, men den gangen så var det ikke sånne ting. Så det ble på en måte det som gjorde at ting gikk fra å være liksom prat til konkrete handlinger, som delte, kan du si, de som faktisk holdt på med det, og de som egentlig enten bare dreit i det, eller bare sånn, ja, det her tar helt av. Ideen om å brenne kirker, det dukte opp som en ren sånn symbolsk teori, altså som vi snakket om innimellom at man skulle ha brent en kirke. Jeg vet at ikke vi tenkte da at det faktisk noen fan ville gå hen og så gjøre det. Og første gang en kirke brant og de ringte inn og sa at nå hadde vi fyrt opp en kirke i deres ære og sånn, så var det liksom, da var det litt sånn, ja. Plutselig sånn der, skal jeg si, fra sånn musikk, gjeng til som terrornettverk, kan du si, i løpet av et halvt års tid, som tok helt av og helt overhånda i 93. Vi forsøker jo alltid å tenke godt om andre mennesker, at når krangel og ufred oppstår, så er det på grunn av misforståelser og forskjellige interesser. Men her virket det som om det var en interesse ute og gikk som faktisk primært var ute etter å skade, gjøre skade for andre mennesker. Jeg mener at det ble liksom ikke tatt så veldig alvorlig, da. Internt, som det ble, skal jeg si, av alle andre. Det var liksom sånn relativt, det ble sett på sånn relativt ufarlig, siden det ikke, det er jo ikke noen folk i kirken om natta, liksom. Så hvis man brant ned en kirke, så var det på en måte ikke noe sånn, du gjorde ikke det for å drepe noen, da. Man skulle likt da at det helst handlet om en symbolsk handling. Men det handlet nok mer om enkeltpersoners behov for anerkjennelse i et ellers ganske strengt miljø. Hvor da de som definerte dette strenge miljøet ikke brant av en kirke selv. Det var jo ganske kort tenkt prosjekt, vil jeg si. En kirke som blir brent ned ville alltid bli bygd opp da, på statens bekostning. Så. Jeg fikk mange telefoner på 90-tallet av folk som ringte og snakket om at de skulle tenne på den ene kirka etter den andre. Men hvorfor skulle de ringe meg og så varsle det? Hvorfor skulle de lage noe? Jo, fordi at de skulle få en eller annen form for anerkjennelse, en eller annen form for status da. Og for dem så var det der litt sånn status. Og Øystein ga dem status, og det er viktig. Det tragiske er at de som tente på kirker, de bygde merkevaren til de som satt og definerte miljøet, men endte opp i fengsel for å gjøre det, og fikk ikke noe anerkjennelse, og fikk ikke noe berømmelse, noen ting. De gjorde rett og slett bare hærverk. Jeg vet det forelå plan om å sprenge Nidarosdomen. Det var ganske drøyt da, hvis jeg hadde gjennomført det. Det ville vært sånn omtrent sånn
World Trade Center-variant, da. Det viser nok den vonde vilje, men her tror jeg det ville skorte på den vonde evne til å gjennomføre det, for det er et ganske stort bygg med massevis av stein. Hvis du går løs med et bombefly, så kan det nok skade nede og stå med betraktelig. Men det har denne gruppen heldigvis ikke tilgang til. Planene Øystein la for det var høyst reelle. Det funny med det, og det visste jo Øystein også, at han kom aldri til å klare å sette, altså, skaffe til veie så mye sprengstoff som måtte til for å så gjøre noe særlig skade på en sånn dom. Han ville kun gjøre overflateskade. Men det tror jeg faktisk at de hadde gjennomført hvis ikke ting hadde stoppet av seg selv. Samtidig med kirkebrandgreiene, så var det jo det at han Bård Eitun drepte han homoen på Olympiaparken. Som på en måte gjorde at ting, det var jo vel så viktig sånn internt som kirkebrandet, vil jeg si, på det der dødskult-saken. For det var jo kjent internt at det var han som hadde gjort det. Samme kveld så ringte Øystein meg og fortalte om det. Ja, og fortalte hva han hadde gitt ham råd til også. Og jeg sa at det var et jævla teit råd, og at han burde gå og melde seg. Hvis storyen var sann da. Og storyen da husker jeg Øystein som ganske oppspilt over dette var skjedd. Og det er helt riktig. Øystein synes det var spennende kult med drap. Til drap på vei så var det sånn som sånn legitimt drap. En homse som hadde lagt ham på en fyr, så hadde han sånn, drept den da. Det er jo litt drøyt at det virker legitimt, men jeg gjorde det da. Jeg synes det var jævlig kult. For det var en så ekstrem handling som vi enda hadde langt fra å overgå i Kristiansand. Så han fikk en høy stjerne, ikke bare hos oss, men selvfølgelig i veldig mange andre miljøer. Han har jo sonet sin straff, han. Han fikk jo mest sannsynlig ha vært en lettelse for han å få det, skal jeg si, ut av skapet.